vi klare? Ja. Jeg håper det. Det går så bra. Ok, teller ned fra tre. Tre, to, en. Vi opplever at folk tar seg inn på jernbanesområdet, selv om det er inngjerdet. Vi må være klar over hvor farlig det er, og hvor store skader det faktisk kan gjøre. Derfor har vi engasjert to influensere som har vært med på et strømlaboratorium og kjørt noen tester. Du ser på sånn... Det gikk fort. Det gikk utrolig fort. Å, herregud. Da har vi jorda kretsen ute, så det trygt å gå ut. 15 000 volt som vi har kjørt i dag, det tilsvarer spenningen på kjøreledningen på jernbanenettet. Her, lukt. Her lukter det. Ja. Å, herregud. Her ligger glasset. Egentlig hele displayet, halve displayet ligger der. Og det er bare sot og aske igjen. Og nå var det jo kun i 0,3 sekunder. Ja. Hva hadde skjedd hvis det var mer enn 0,3 sekunder? Det er rett og slett bare at den smelter bort. Den bare smelter bort. Den blir bare mer ødelagt. Ja. Ja. Å, herregud. Vi har fått demonstrert her i dag at det å prøve å klatre inn på jernbanelinjene, det er livsfarlig. Det er rett og slett mange man skal holde seg unna. Det skal ikke gjøres. Og hvis man er usikker, så dropper man det. Jeg bare holder avstand.